Og så kommer de rundt her da, så får de en jævlig greie. Men du må ha hele hastigheten rundt hele svingen når du kommer i andre runden før du kommer inn i mål, ikke sant? Dette er noe vi er veldig interessert i for å gjøre noe rundt med sporten vår, og få fram neste generasjon. Men også få fram gamle stjernene fra 80-tallet. Det er viktig. 70-80-tallet. Mange som slitne med mye energi, men dette en kjempegul. Henning veldig stressa, så han hopper rundt. This is just a symbol, so if you hit it, it doesn't fucking matter. Just let it go. The only thing, you just throw it back here, and just do whatever you want. Martin Skanke, kom igjen! Hæ? Kom igjen, Chris! Solberg för vilken uppvisning, det är helt fantastiskt är det. Och det är så att det kommer mera, vad så säkra.